skulle egentlig til Kolbotn som forrige video, utendørs, endelig på dagtid, ikke når det er mørkt. Men det ble dårlig vær, begynte å regne og sånn. Hun tåkete, så det er ikke tørt. Så det suger, men da skal jeg til Skur i stedet for. Filmet der, sikkert POV. Kommer det mange andre, får inn en bra session uansett. Jeg håper å øve på litt tech i dag, med det nye dekket. Trener på lines, flow, litt forskjellige rails og sånt, som jeg ikke føler at jeg er så god på. Og helt der nede, en av gata er Skur. Boom, Skur 13. Og det var enden på session. Ikke den lengste session. Det var jo mye folk, og så var det ganske varmt der. Vanskelig å få gjort mye lines, men jeg fikk litt. Lærte et nytt trick, feeble grind til dry dropper liksom på quarter, og ikke ledge, i lines. Og så de få klippa setter sammen det her med klipp fra en annen park, og kjøring i en annen park, så det blir smidt. Yo, nå er jeg i Phoenix. Gjøre ferdig videoen her. Ferdig med lille Oslo-turen min. Ble ikke så mye kjøring som jeg hadde planlagt, men fikk til noe. Lærte et nytt triks, kjørte litt ute. Det er deilig. Hva er bedre enn en liten alene-sesj? For å trene, filme litt POV, sette opp tripoden og bare få inn masse komboer. Både litt sånn techie på ledge, tenkte jeg, og litt flow. Med boxjump og quarters og sånt, som jeg pleier å trene på. Så håper jeg at dere liker de her type videoene hvor jeg er i forskjellige parker over flere dager og lager litt lengre videoer. Jeg regner med at den her blir rundt 10 minutter, kanskje litt mer. Det er passe lengre egentlig. Det hadde vært nice på litt feedback. Film litt clips da, trene på litt triks.
Nei, jeg tar den, ass. Det er så glatte plater her. Ikke noe hate på den parken her, for jeg digger egentlig flowet veldig mye. Men platen er bare for glatt, ass, til tider. Når man gjør sånn Color Park tricks og lines og sånt, så er det bare nice. Fordi da, hvis man feiler, så kan man bare skli, og så får man ikke vondt. Som på boxjumpet der, eller i den store quarteren. Men hvis man setter opp en sånn liten ledge og øver på den, og man lander bittelitt skrått når man hopper av, så er det sånn sykt glatt, og så er det bare så mye vanskeligere å ha fest. Det er ikke det beste for det, men det er veldig bra for å øve på lines med mye fart, og boxjump og transfer ting og pyramide og sånn, ikke sant? Det er nice. Nå tenker jeg å gå over til litt mer sånne kalde parktrikk. Øve på forskjellige komboer over boxjumpet eller over transferen på pyramiden. Sånn som dere har sett før, bytte til det her dekket. Ethic-dekket. Det er bitt litt mindre, bare bitt litt kortere, så er det mye lettere. Så det spinner veldig fort, så det er veldig digg. Med tanke på at det native-dekket er helt nytt, så er det litt uvant. Jeg har lyst til å få det meste ut av det dekket her, fordi jeg har hatt det så lenge og kjørt så mye med det at det begynner å komme en crack, som dere ser her. Som går helt over dit, omtrent. Jeg vet ikke hvor lenge til det varer, så det er nice å få det meste ut av det. Jeg digger Ethic. Det er bare, det er et godt brukt dekk. Alle dekk ender opp med litt cracks etter hvert. Jeg fortsetter med POV inntil videre, og så litt tripod etterpå. Fordi nå blir det jo lines. Vanligvis så sitter det trikset så lett. Jeg har ikke hørt på en stund, og jeg bare sleit så i sted. Så når jeg så på Chest Mountain, da bare stoppet halvveis i 180'en og slammet skikkelig og rullet ned her. Det var så vondt. Jeg ble så sint og så lei og sliten. Men den følelsen når man klarer å pushe gjennom, selv på et trikk som man egentlig vanligvis føler at man har ganske konsistent. Fordi noen ganger så blir de konsistent triksa bare sykt slitsomme. Jeg vet ikke hvorfor, kanskje dagsform setter på veien der. Men uansett, sykt deilig. Sykt deilig å lande det nå. Over der også, fordi det er litt sånn rart. Fordi det blir jo på en måte på skrå, så det blir på en måte en 450. Men samtidig en 360, fordi man svinger før man sender 360'en, hvis jeg har mening. Jeg føler det er så viktig å liksom bare fortsette og fortsette og fortsette og repetere helt til man lander. Og så sammen med generelt trening da, og repetere. Det er sånn ting begynner å sitte, og at man kan gjøre ting i lines og adde komboer på triks og sånn. Det har så mye å si. Å pushe gjennom når det er ekstra vanskelig. Føler at det blir lettere da, når det ikke er vanskelig. Det sier seg jo egentlig selv, liksom sånn mentalt da. At man klarer å fortsette å prøve, selv om man føler seg ut som at man har nådd bånd. Og så har man egentlig ikke det. Sånn, når jeg slammet i sted, så var jeg ganske sikker på at jeg ikke kom til å lande. Jeg var liksom sykt sliten og bare holdt på å gi opp. Men så pushet jeg gjennom og husket på hva jeg skulle gjøre. Så da, få riktig vinkel i lufta, og så bare sende den siste barspinnen. Når man vet at man har god tid, som jeg følte jeg hadde nå. Så jeg er sykt stoket på det. Jeg håper det jeg snakket om nå var interessant, og kanskje kan hjelpe hvis man er i en sånn situasjon selv. Nå setter jeg opp tripoden en annen plass, og får litt chilleklips, halfpipe eller ledge eller noe.
Jeg lærte meg det i skur i går. Det var det jeg snakket om som jeg lærte meg. Sykt morsomt å gjøre lines, ass. Rails og bry flips er en kombinasjon som bare er fett for å virke. Vi har hverandre så bra. Jeg digger rails og bry flips. Veldig, veldig glad for at jeg landet den 360 whip bar baren, fordi hvis ikke så hadde jeg sikkert vært støkk på den enda. Da hadde jeg ikke hatt tid til å gjøre alle de triksa her, og øve på de, for jeg er snart ferdig med session. Yes! Det lærte jeg meg for sånn en eller to uker siden å gjøre det opp i pyramide, og det var first try. Jeg vet ikke om jeg er mest ståka på å lande det der first try, eller 360 whip bar baren etter å feile så mange ganger og slamme så mange ganger. Men uansett, jeg er stoka, ass. Nå, litt chill, ledge clips, for å avslutte. Det var sketchy. Whip front feeble, ass. Oh! Jeg slo leggen flere ganger. Det er ikke noe godt. Heldigvis var det det beinet, fordi det andre beinet slo jeg skikkelig for noen uker siden. Det er sånn svært kul der. Deilig. Ok. Det var session i dag. Nå skal jeg hjem. Masse restitusjon. Jeg skal ha smoothie bowl. Fylle på litt, og så skal jeg ta masse bastu og isbad, for kroppen min er så sliten. Spesielt etter denne session. Og den jeg hadde i går i skur. Men uansett, jeg fikk det gjort, jeg fikk trent, jeg er fornøyd. Håper dere likte videoen. Jeg føler det var mye morsommere å lage den her, fordi jeg var så mange forskjellige plasser og var med litt andre. Som jeg sa, så kommer det mer av sånn her type vlogs, hvor jeg er forskjellige plasser, fordi nå begynner det å være mulig å kjøre flere plasser, på grunn av våren. Hvis dere liker det her, så del det rundt. Lik, subscribe, kommenter, alt det der. Det hjelper masse. Sånn at kanalen vises til flere. Det var alt jeg hadde for i dag. Håper dere digget den vloggen her. Kommenter hvis dere likte det. Kommenter hva dere vil se i fremtiden. Om det er noe dere vil at jeg skal gjøre bedre eller annerledes. Bare kommenter alt. Så snakkes vi i neste video. Peace!